Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny spårstad her med meg I dag. Igjen så har jeg valgt å ikke ha på lyd på spillet her. Som jeg fortalte forrige gang, så det på grunn av at lyden I spår helt ekstremt høy. Jeg kommer til å da fortsette med å da skru av lyden, og heller da kjøre på med bakgrunnsmusikk som jeg da legger til I ettertid. Så jeg håper at dere har forståelse for det. Det blir dessverre sånn akkurat nå. Og videre så vil jeg da bare takke dere igjen for at dere viser så engasjement for å spille her. Jeg har bare testet det ut en gang før. Jeg falt ikke helt for det da, fordi jeg ikke skjønte det. Litt av greia at jeg prøvde å ha den der gyllene middelvei. Jeg skulle liksom være snill, så jeg liksom prøvde da å poppe mer opp dit. Men det gjorde at jeg ble spist hele tiden, for jeg prøvde å bli venner med alle. Jeg var som en sånn hodeløs høne som bare løp rundt omkring. Da bare ble rett og slett bare at jeg fikk ikke interesse for det her. Og det var masse irriterende lyder hele tiden, fordi den skapningen jeg lagde sykt mye lyder av en eller annen grunn. De skapningene jeg har her nå, de lager ikke like mye, men det nok lyd. Og ja, altså, bra. Jeg I hvert fall veldig spent på å fortsette det her, og jeg gleder meg skikkelig. Vi har jo da fått tilbake gjengen vår her. Hva som... Åh! He's back! Herregud, jeg livredd han bare, altså! I don't like it! Orch, Rammo... Hva det vi skal... Glorfindel! Hvor vi finner de da? Rammo... Jeg har nesten ikke noen penger til å utvikle meg, så jeg gidder ikke å bruke tid på det her nå. Jeg må bare følge med litt sånn at sånne svære, ikke plutselig bare popper bak meg her. De hadde vært litt sånn smått typisk. De her 25, Rufidus. Det så mange morsomme navn. Jeg lurer på hvem som har finnet på alle de navnene der. Der det en del til. Ukjent art og ukjent art. Kan du plukke opp den delen der? Thank you! Kitty! 25, 32... Jeg 31 da, og jeg sulten. Kanskje vi skulle ha gått på den? Den var veldig sterk altså. Ikke gå helt innpå. Let he come for you. Herregud, noen kommer to på en her! Herregud, det mulig? Seriøst? Ok, da... Jeg vet ikke om vi skal gå på de der igjen, da. Ukjent art. Kan vi prøve å bli venner med de her? Froskegutt! Så søtt, da. Vet du hva, jeg tror jeg bare gir opp de der ruffedufsa. Kan vi løpe ned til Ramso? Vi må prøve å finne noen enkle som man bare kan ta veldig lett. Jeg
rekker å ta den masse før den rekker å komme hit. Var det der? What? Ok, jeg tror det en bug der. Oh, guri! Hva skjer her nå? Herregud! I'm terrified! Herregud! Shit! Den hoppa seriøst langt opp lufta, og plutselig bare var den rett foran meg. Men kan jeg ta den der, fordi den driver og lusker rundt her nå? Kom igjen, vi har snart tatt den nå. Tre igjen! Tre igjen! Tre igjen! To igjen! To igjen! To! Ja! Herregud! Jesus Christ, det der var intenst! Nå er det sånn bare hjertepuls-greie i det spillet her i bakgrunnen, fordi jeg hadde så lav stamina. Det er seriøst! Det er som jeg hører pulsen min her nå. Løp, din idiot. Løp! Jeg er fanget inne! Ok, løp hjem. Åh, Gud. Herregud, det er... Det kom plutselig et sånn svært monster på 1000, og så en på 250. Jeg hadde dødd på sånn 2 sekunder av de. Ok, hva nytt er det vi har fått her nå? 250 for den. Hva er det nåværende bit der på? På 5. Du går opp en nivå i synging, men altså, herregud, vi er ikke charmerende vesen uansett, så det er ikke noe vits å ta det.
vi må egentlig bli bedre på, løping og på biting. Og kanskje spytting også. Men den der så får jeg mer utfall da. Se, hvilken er det jeg har nå? Det er den. Fikk jo pelsa med den, så det er egentlig veldig verdt å ha den også. Det er liksom ikke noe spesielt de her gjør, så jeg gidder ikke å bry meg med det. Griper og sånn er ikke så viktig. Slag er jo noe som kunne vært litt greit å ha, da. Slag på nivå 3. Kan vi hoppe med den og få passet etter 4, så den tror jeg kanskje at vi skal prøve å satse på neste gang. Vi har en 64 poeng bare nå, så det er ikke igjen så veldig mye. Sånn, hvordan ser vesenet vårt ut her nå? Helt grusom! Åh... Var det her? Ok, hvis den full, så kan han ikke legge til flere deler. Oi, vi begynner å nærme oss den i hvert fall. Ja, vi gjør det sånn her nå. Jeg er spent på hva den nye staminaen min blir. 31, nå skal jeg ikke få mer helse. Ja, selvfølgelig, jeg hadde jo en... Åh, guri. Åh, du! Kan han angripe meg så lenge jeg står i basen min? Åh, han ser rett på meg, vet du. Better walk away! Jeg vil bare ha han der litt unna. Men hvordan får jeg egentlig ny base? Jeg vil egentlig ikke ha den basen her, fordi jeg føler meg så utrolig utsatt her. Han står og bare lusker bakgrunnen der. Kan du gi deg? Gå videre! Åh, kult! Dette har jeg ikke sett før, at jeg kan snike meg rundt. Cool! Det er mulig jeg kanskje bruker litt mer energi av det, da. Nei, jeg må bare vente til jeg kan bruke den igjen. Oi, kult! Nå ble jeg større! Å, herregud, jeg begynner å bli badass.
når du har ingen match I det hele tatt. Rufkusene nå redde meg. Kampen snudd nå, gutta. Ok, stopp her. Og så snur du kamera. Gå på han. Vi tar to rufusser til, de klarer vi lett nå, fordi de mye svakere enn meg. De trodde det var tøffest da. Da har vi en ny alfa her nå, som står og gjemmer seg bak treet. Der kommer han. Utrydda! Bye! Men vet du hva, folkens? Jeg tror kanskje at jeg avslutter her nå. Dette ble jo veldig sånn... Fra start til slutt så snudde bare hele greia helt. Vår fiende som bare kverka oss lett I starten, kverka jeg plutselig bare lett på slutten. Så det var jo egentlig bare veldig morsom twist der. Jeg gleder meg veldig til fortsettelsen. Dette har vært utrolig morsom og spennende og nervepirrende og alle mulige følelser. Slags type LP, og jeg digger å spille her. Så tusen takk til deg som ga det til meg. Bambi Benetti, I love you. Men da vil jeg jo sette på å takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!